Så her ser dere at det er en sj-lyd i norsk, som dere kanskje allerede vet. Men vi har en lyd som skrives med kj, og vi har en lyd som skrives med skj. Og disse to lydene er litt forskjellige. Kj uttales sj, som i kjæreste, kjæreste. Skj uttales sj, som i skjønn. Kjæreste, skjønn. Kjæreste, skjønn. Så jeg vet ikke om du kan høre forskjellen, men hvis du vil si I have a lovely girlfriend på norsk, så kan du si jeg har en skjønn kjæreste. Jeg har en skjønn kjæreste. So, just to practice these sounds, you can try to say this sentence. Jeg har en skjønn kjæreste. Så, KJ, kjæreste, SKJ, skjønn.